Jeg tror du fant den. Mekanisk tastatur du har, Helge. Åja, oh, oh, sorry, er det... Der står bilen. Hvordan i helvete klarte jeg å innse den da? Det lurer jeg på. Hvor er jeg, Arne? Han bak buska. Jeg så Ågen. Fløtte på seg. Nei, jeg fikk... Jeg drept altså der nå. Han har asko, ass. Hitt en måling. Han... Det var litt dum måte som den sto på, da. Ja. Der sitter den, ser du den? I døra der, der inne. Faen var i hvert fall. Han inne i bygningen. Ja. Tydelig, så driver den å skyte på noen. What the fuck? Å, herregud. Ta og gi meg det headshot jeg fikk der, faen. Vi må flyttes, må jeg gitt. Ja, der også. Jeg skal opp dit. Som du så deg på kartet. Ja, ah, skal du inn mot meg, du? Come on. Ja, det flere som skjøter på dem. Oh, yes. Men han tok bilen min. Nei, hva da faen? Åh, shit! Yes. Dette hadde jeg helt glemt. Men det står en bil. Det står to biler bort på her, så lenge jeg ikke lopper bomba og sånn. Er det fortsatt folk innan den loven, tror du? Jeg vet ikke. Jeg går for en røve bil så fort jeg har muligheten.
armen din. Ikke si at de har ødelagt dekka på den. Nei. Høyre kjøretøy. Hører noe tassing. Kjenner nok snart folk inn her, tenker jeg. I don't think. Åh, oh, fy faen, nice. Han kverket med en gang, så da har de tatt noen på datateamet. Nei.